Vi er Haugesund Hagelag. Vi skal ha årets happening, planteloppmarked, sånn at vi gleder oss veldig. 3, 2, 1, kjøp! Frivillighet er på en måte å bruke de ressursene du har, så du kan på en måte putte inn et eller annet sted, så kan være med på å bidra til noen andre. Ja. Jo, det er topp. Altså, jeg har jo vært med i Hagelaget selv, så jeg er veldig glad i Hagelaget. Jeg synes det er veldig kjekt at folk som er glad i hagen, de samler sammen. Det som står her, det er jo litt sånn sjeldnere typer. Det koster 70. Nei, dette var jo knallgøy. Masse folk, og folk handler, og god stemning.